se om jeg klarer å få blokket selv, for at jeg har tennisalbu på venstre siden. Men hvis jeg får hjelp av til akkurat det største, det kjempesnitt, så skal jeg ta. Hva gjør du? Dette pleier jeg å ta vekk, fordi at det mye lyd akkurat der hvor motestativ er. Der hammeren, så der kommer veldig mye av lyden opp. Så det blir enda mer lyd hvis man setter dette forsiktig bort. Hva skal vi gjøre nå da, Lina? Nå foreslår jeg at du kanskje begynner å ta, hva skal jeg si? Vi skal ikke bli mer erotiske her, men hva ser du nå? Jeg ser jo et instrument som ser ut som det fra 60-tallet. Skal jeg se på nummeret? 386, jeg ser her 324 eller noe sånt hjemme. Og de lager vel 12.000, nei 1200 i året. Det både i New York og i Hamburg. Første gang jeg både i New York og Hamburg, men de veksler mellom numrene. Det gjør det. Så du kan godt tenke seg at i Amerika står et som har en nummer etter dette. Jeg husker at min store drøm var å spille Brahms Beethoven, som jeg snakket med ham om Gilles, på dette flygelet. Før jeg hoppet over til jassen. Så det som kunne vært morsomt var å ta en strofe som fra Brahms Beethoven, og så kjenne hvordan dette låter. Jeg synes jeg også absolutt du skal få lov til. Det har noe med en treverk å gjøre, også, jeg vet ikke om dere kan tenke dere det. Altså, tenk dere en fylgen av og til, så låter den bare streng. Og så noen ganger så kan den låte tre, og så at du får liksom følelse av tre. Det er kanskje en vag måte å karakterisere det på. Er det flere sjekkpunkter du har? Ja, jeg kan sjekke, altså egentlig kan man spille skala, men jeg er ikke sikker at det er så noe av det. Jeg tror at det siste jeg spilte på etter flygelet var sikkert Blåmann som leste deg noen gang. Jeg kan ta akkurat starten på Blåmann. Det er blant dem som pleier å overholde tiden, men ikke denne her for sikkerhets skyld.